Markus? Hei. Jeg glemmer. Nei, ok. Hei, og velkommen til The Plageshow, et synsbasert lettbeint program hvor vi diskuterer dagsaktuelle temaer og slenger inn en annen sketsj. Med meg i studio denne uken har en person som aldri har sett stående. Ja. Du leser opp. Du snakker østlandsdialekt. Alltid, ja, bare fortsett. Fortsett. Du er kjempeflink, Kristian. Fortsett. Vær så snill. Nei, for du snakker ikke sånn til Bjørge, vanlig. Bjørge, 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 Bjørge. Nei, ikke dunk i bordet. Kristian. Ved siden av meg sitter den mest kristne personen jeg vet om. FRP-stemmende Markus Opedal. Tusen takk. Og personen vi nettopp hørte var en person jeg aldri har sett. Naken. Bjørge Dahl Johansen. Velkommen. Hei, vi er da en liten spin-off av YouTube-gruppen, den enormt populære YouTube-gruppen Plagegutter. Vi kaller oss selv Plageshow. Vi er et program som for noen kan minne om radioresepsjonen, men som i virkeligheten er totalt annerledes. I de neste, jeg vet ikke, minuttene skal vi snakke, diskutere, ta opp ting og tang, chille, kose oss, formulere dagsaktuelle saker. Veldig bra. Ja, takk. Bare sagt, Kristian. Takk. Først skal vi fortelle oss litt om oss selv, føler jeg. Markus, vil du begynne? Jo, jeg kan begynne. Jeg heter da Markus. Stemmer ikke FRP, og er ikke kristen, som vi egentlig introduserte meg med. Det er veldig nyttig å vite. Og jeg liker lange gåturer på stranda, og sånne ting. Tusen takk. Ok, Bjørge? Jeg heter Bjørge Dahl Hansen. Jeg er kristen, i motsetning til Markus. Slutt å lage masse gris da. Jeg kommer fra bydelen i Kristiansand, som heter Søm. 18 år. Mitt navn er Kristian Meus. Jeg liker også å gå tur i regnet. En god bok foran peisen. Jeg sa på stranda, ikke regnet. Ok. Jeg liker å ri. Ri hester. Solnedgang. I solnedgangen kan du gjerne på stranda, i skogen, gjør meg ikke noe. Ri hester, eller... Hva sa du? Unnskyld. Nei, strikt det. Fuck. Jeg vet sånn program. Ja, ja. Jo. Vel, ja. Det er litt om oss. Vi kan jo egentlig bare begynne med første spalte, som er... Nå skifter du dialekt. Det var veldig gøy. Beklager. Jeg prøver å ha østlandsdialekt når jeg er på radio. Kan du ikke si hvor du kommer fra, sånn at folk vet hvorfor du bytter dialekt? Du er født... Jeg er født i Oslo. Hvor i Oslo? Det vet jeg ikke. Bodde i Bærum. Bærum mente egentlig? I... 10 år, 9 år, og så flyttet jeg hit til Kristiansand. Nå har jeg fått en stygg liten mellomdialekt, som jeg prøver å gjøre om til østlandsdialekt, fordi jeg vil. Ja. Fordi du spør ut på radio. Ok, vi kan gå over til første spalte, dilemmaspalten. Dilemmaspalten. Markus, kjør jingle. Ja. Dilemmas. Veldig, veldig bra. Første dilemma jeg tenkte vi kunne ta er dette. Legge på deg 150 kilo, eller miste 50 i IQ-poeng. Den er jo veldig skummel for deg, Markus. Ja, for deg. Tenk de ekstra kiloene. Jeg veier ca. 75. Ta sure, yeah. Right. Jeg veier 40. Plusser deg på 150. Det blir 225. Vi kan vel trygt si at Markus er den tyngste av oss her. Jeg vil gå så langt som å si tykk. Jeg bare tyller. Veldig bra. Jeg har jo... jeg veier jo veldig lite. Det stemmer. Ekstremt lite. Veldig lite. Og... Da har du jo en bedre start. Hvis du tar og legger på deg i kilo, da har du jo en bedre start enn det jeg har. Samtidig som at jeg har veldig høy IQ. Så jeg tror ikke jeg mister så mye på å miste. Du blir ikke liksom skadet hvis du tar vekk 50? Jeg tror jeg greiner mengden. Nå vet jeg ikke helt hvor mye jeg har IQ, men jeg vet ikke hvor mye som er normalt. men tenk hvis du har 110. Det er normalt? Jeg vet ikke. Jeg føler det er normalt, men det er sånn... Ja, men jeg tror cirka gjennomsnittet er sånn cirka 120. Her står det. Ja, og så får du 70 liksom i IQ etterpå, og det er ganske så drastisk. Ja, ganske drastisk. Ja, her står det cirka 100, det er normalt. Det er oi. Så du skal ha 50. Så det er sånn der, hvis du skal, det er en challenge å åpne døren, da man typisk. Da var man dum. Da kan du ikke åpne døren, nei. Da velger nok jeg å bli tjukk.
tjukk henne. Kjempetjukk. Fordi det kan du slanke vekk, skjønner du. Ja, du har litt, ja, men du får veldig mye sånn der ekstra hud og sånne ting. Får du ikke, du får ikke 150 kilo for resten av livet, du kan slanke det vekk. Altså. Ja. Ja, da. Ja vel, ja vel. Jeg vet ikke om jeg hadde hatt. Hva slags skader får vi ut av dette? Du er dilemma-sjef nå. Mortal, hva heter det? Mortal obesity. Altså, du kan dø av det, vil jeg tro, hvis du veier. Men du kan jo bli kvitt det. Ja. Ah, jo da, du kan jo det. Men klarer man å trene hvis man veier 225 kilo? Det er det jeg tenker på. Det er hardt å begynne på 225 kilo plutselig. Shit. Oppa stolen. Ja, det og da, altså. Det. Da blir det også igjen, da blir det jo også en challenge å åpne dører. Kult resonemang for meg. Da blir det jo liksom, det blir nærmest likevekt. Ok, begge tok deler du, blir, jeg tok det kult resonemanget mitt. Det blir vanskelig å åpne opp dører når du er smellfeit og når du er dum. Ja. Nei, jeg vil nok godt for 150 kilo tyngde. Jeg også. Jeg går for IQ, da. Du går for IQ? Ja. Fordi du er så smart fra før, da? Ja. Okay. Ja. Hva har du snitt? Snitt? Jeg har en... Jeg har en formodning, hypotese om at snittet ditt ikke har noe med IQ-en din å gjøre, og hvor smart du er, egentlig. Fordi det å tilegne seg kunnskap... Si snittet ditt! 4,8 eller noe sånt, men... bedre enn deg! Lull! Men det å tilegne seg kunnskap kan alle gjøre, uten sett om du har lav eller høy IQ. Anyway, det er min teori, takk. Vi skal... Jeg har bedre i snitt enn deg i hvert fall. Ja, men det betyr ikke at det er bedre ikke enn meg. Greit. Det får vi se da. Det er fordi siste... Dere kan jo begge to bli medlem av Mensenklubben. Uansett, vi skal videre. Dere skjønner kanskje hva slags program vi er nå. Ikke så... Jeg vet ikke hva som er morsomt. Jeg vet ikke om det er så gøy å høre på. Kanskje litt chill, laid back å høre på. En fin sommerdag. Ja. Litt sånn program. Vi trenger vel egentlig ikke å sette noe merkevare på oss. Og så ser vi egentlig bare hva vi blir. Ja, kanskje to personer hører på dette. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det er nok. Det er nok kanskje de har allerede skrudd det. Jeg vet ikke. Det er mer enn ingen. Det er vel mer gøy for oss å lage dette. Vi gjør dette for oss. Vi gjør dette for oss, ikke for dere. Vi driter dere. Ja. Ja. Jeg kan... Har dere et dilemma? Du må ta over... Sånn at jeg kan se noe. Jeg kan ikke se jeg noe på den skjermen din. Jeg kan gjerne ta et til hvis dere finner. Ta et til, Christian. Ok. Mens vi finner et annet. Dette er et av mine yndlingsdilemmaer. Tar du og zoomer inn? Ja, for pokker. Ja, for pokker. Dette er et av mine yndlingsdilemmaer som jeg har stilt titt så ofte. Få folk til å snuble lett, altså peke på dem, og så snubler de automatisk bare lett. Eller får de til å skrike på dem. Plutselig. Må du peke på det, eller kan du, eller kan det være at jeg gjør sånn, og så snubler, eller skriker Barack Obama i USA? Ja, for du kan... Kan du peke gjennom TV, og så peker du... Ja, det fungerer televisuelt også. Kan du tegne en person, og så få liksom Hitler, eller kan man peke på et bilde av Hitler, og få han til å skrike graver? Nei. Det vil være rart. Fysisk mulig. Det var litt skummelt på gravplassen til Hitler. Hvordan det er. Ja. Altså man kan jo for eksempel se, skal vi si at man kan få folkemengder, eller bare en? Jeg synes vi skal begrense ned til en. Du har spurt. Ja, vet du hva, da tar jeg en. Vi tar en. Men kan man, hvis man peker med 10 fingre? Ja. Nei. Men du kan, hvis du ser den nordkoreanske herren marsjere og være så tøff liksom, og så bare peker du på en av de. Og så snubler de, og så ødelegger de perfekte rekkene sine. Og så blir han tatt inn, og så drept, og sånn. Ja. Ja, og så blir King Yong tatt. Tenk å få han til å snuble. Ja. Eller hvis han taler, og så bare... Skriker han. Ja. Jeg synes dette dilemmaet er ganske tungt på ene siden. Jeg vet helt klart skriker. Skriker? Fordi det er det mest unaturlige, altså om Barack Obama snubler på vei opp til talerstolen så synes folk sin, synd på han. Så synes folk synd på han og bare, å stakkars mann, han snubler. Men hvis han skriker midt i talen, det er noe helt annet. Du må tenke på at det er penger dine i bildet her. Du kan satse mye på et fotballag, og så få motstanderen til å snuble. Jeg tror han blir ganske dyster. Det er fordi han er snipsen. Jeg tror han blir, fotballspilleren som eksempel, blir ganske distrahert hvis han løper over banen skrikende. Ja, nei, men jeg sikter til snubling. Jeg sikter til snubling. Ja. Ja. Og Markus sikter til skriking. Ja.
Stigen er litt som i, hvis du har sett Anchorman, denne komedien, hvor, nei, stryk det, Bruce Almighty, komedien med Jim Carrey, hvor han da kan spille Gud, og så peker han på nyhetsankerne, og så gir de fra seg et lett skrik. Sånn type skrik er det. Det er kjempegøy. Se den filmen, anbefaling fra oss. Vi skal gå videre, har dere et dilemma? Kommer vi frem til noe egentlig? Jeg vil ta snubling. Hva tar du? Jeg tar skriking. Jeg tar også skriking. To på skrik, en på snubling. Gøtt. Jeg har et gøy dilemma. Markus, kan du si den siste... Skal jeg si... Nå vet du, jeg har ikke lest dette her. Du skal si bare akkurat det, siden jeg er kristen og vil ikke uttale meg sånn på offentlig radio. Ok, ok. Vil du fått en spiker gjennom foten en tilfeldig dag i uka, resten av livet, eller avslutte alle muntlige setninger med... For faen eller helvete? Får du en spiker hver dag gjennom foten? En tilfeldig dag i uka. Åja, oh ok, sånn ja. Eller så avslutter vi alle setninger med. Wherever. Rett gjennom. Er det på samme sted? Eller er det sånn forskjellig plass på foten hver gang? I det, foten. Det er gjennom foten. Du er, det er gjennom foten. Det er litt heldig, det er akkurat grodd igjen også. Ja, det er en gang i uka liksom, så hvor lenge er han også der? Har du tenkt på det? Nei, du tar meg rett ut igjen liksom, eller du... Ja, det er jo mest merten når den går inn som... Hvis du valgte 50 ned i uke på forrige dilemma, så velger du kanskje å la den bli. Jeg vet ikke. Nå håper jeg at det program blir sånn masse banning og grove ord, men jeg vil valge banningen, for jeg vil bare sagt sånn... Selvfølgelig banningen. For jeg vil bare sagt sånn, hei alle sammen. Det er så utrolig gøy. Ok, ha det bra. Og så visket det hvis dere hørte på den. Det er min solution. Men det står at man må avslutte. Ja, men det er bare å avslutte, så du kan jo viske. Eller? Altså, det er jo alle setninger da. Da skal vi høre en sang. Da skal vi høre en sang. Hvilken sang skal vi høre, Markus? Det får vi heller se etterpå når jeg skal redigere dette her. Så dette sangen blir vel senest på bakgrunnsbildet. Vær så god. Went trendy, the story got lazy, so I rewrote the ending, manipulating the entry, more user-friendly, now a city full of pain pills and tattoos defend me, I waver from the dead to the half-dead, grace-faced twin fan base in the crackhead, sunset sailboat set course for hell, a cross and a hammer, but you'll have to get some nails, take credit for anything embedded in the edit, as long as you meant it when you said it, and all of the kids laugh when you admit that it might have been witchcraft that made my noose fit. Bad. Well, I'ma act like I don't give a make love. Take what I got to teach everyone to break stuff. I'ma act like there's poison in the pancakes and amputate the one that wasn't loyal with the handshake. Proud to know ya, Minnesota missile never sold coke, and I never had to hold the pistol. Civil and simple, but set the freak show loose on the nipple. Watch your whole ripple. It's why we battle, it's why we travel. It's why the mascot thinks that I'm an athlete. We made the team without putting on a uniform. Smart went nuts and rode a unicorn through the storm. Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, where did you go now? Smart went crazy, kissed Miss Daisy. Loved you and every day was Christmas, baby. Maybe we can take it back to the way we were still on some what have you done for me lately. No gravy if the base is pork face. Poor date, take my big little brother's corn case. Corn taste, got passed off as gourmet. This beer is foreplay, we'll meet up at your place. I sting like a first divorce, all them first newports, whatever hurts you more. You're headed for self-destruction. Been there, did that, kicked back with the wrong angel to f*** with. Carve my charm into your arms. Look around, unravel this tall ball of yarn. Snuck round back to disarm the alarm. From the plantation to the reservation to the farms. And nobody knows where you'll end up. Only guarantee in life is death or a hit. Yeah, you thought it was a setup, well guess what? Now you can catch up with the rest of my best of. I got a few blocks left before I reach my destination and retrieve my breath. And God blessed every step I stole, just to let me know she wouldn't ever let me go. Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, where did you go? Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy, but where did you go? Smart went crazy.
Aldri før har jeg sett en rød penis. Aldri før har jeg sett en. Hei, vi tilbake på lufta. Ja, ja. Oi, oi, oi. Ja, ja, jo, jo. Åre et litt sted, og det funker. Uansett, vi skal ta et par dilemma til. Har dere noen? Jeg har et. Luktefisk, eller bli banket opp hver fredag? Luktefisk, eller bli banket opp hver fredag? Og da det rotten og vond lukt. Meget. Meget variabelt dilemma, hvis jeg leder etter. Hvor mye blir du banket opp? Blir du alvorlig skadet? Annen hver gang så havner du på legevakten. Ok. Ja. Du kan ikke dekke til fisklukten? Nei, du lukter jo fisk, så folk okay. kjenner. Ok, da tar jeg bli banket opp. Rett og slett. Jeg ikke lukter. Nei, Det er jo for sent for Bjørg allerede, sier. Klein, litt sein latter, men ellers jeg tror også jeg hadde blitt banket opp. Selv om jeg hadde havnet på legevakta. Tenk deg at du får en liten hjernerystelse kanskje annen hver uke. Det er veldig dårlig. Og da plutselig mister du kanskje 50 IQ. Jeg skulle klart å gardere. Hva heter det? Forsvare meg etter hvert. Jeg har gått på selvforsvarskurs. Ja, men du blir jo banket opp, opp. Ja, men jeg kan jo gi litt motstand. Nei. Ja, men du altså, blir du blir banket sånn, opp. Uansett hvor mye du prøver, så blir du banket opp. Jeg banker tilbake, liksom. Ja, men du blir banket opp. Det hjelper jo ikke noe, det. Det er jo bare fritt eget beste. Ja, det er jo bare sånn at du har litt glede av det. Så at jeg får litt glede. Du blir nødvendig banket opp like mye hver gang. Så han kan bli banket opp. Altså, han får det siste slaget, men jeg klarer å banke han nesten. Det er bare en fredag, så det er liksom tilfeldig nærmest. Det kan være din søster. Var det hver uke? Hver fredag. Ja, hver fredag. Ja, ok. Altså, det er en gang i uken. Må det være fredag? Ja. Ok. Da ble, så det er jo litt kjipt at på helga. Ja, ligger jeg kanskje på sykehus hele helgen. Nei, jeg kunne gjort noe om da, sluppet skolen. Ja, ikke sant. Ja. Ja, det var litt kjipt det også. Sånn sett. Da tenker jeg nærmest å lukte fisk er egentlig bedre. Ok. Folk, jeg ville hengt med andre folk som driver med fisk. For eksempel sjøfolk. Jeg tror ikke man har så mye å gjøre i helga da heller. Hvis du da ikke er venn med fiskere. Jeg går for fiske også. Jeg går for fiske. Jeg går for å bli banket opp. Ja, ok. Det er litt gøy. Kan jeg gå for et, ikke et dilemma, men et spørsmål som jeg synes er veldig gøy. Ja. Du skal utføre det perfekte, vi kan si juvelbutikk-ran. I for eksempel Amerika. Hvis noen av dere har spilt GTA, så er dette mulig. Hva er GTA? Det er et spill. Hva slags spill? Et voldspill hvor du kan rane butikker. Oi, ja. Kult! Spennende. Ja, spennende. Uansett, der må dere altså planlegge ran. Og det, vi kan si det i Amerika. Kan jeg først si min plan? For jeg har planlagt noe, skjønner du. Ja, bare shoot. Ok. Først, så ville jeg tatt sprengladninger, C4-bomber under politibilene i nærmest politidistriktene. En gang til, hva sa du? Jeg ville tatt C4-ladninger, altså bomber, tidsbomber, under... tidsbomber? Nei, men for pokker. Under politibilene, så ville jeg hatt et kart over butikken, juvelbutikken jeg skal rane. Du kan... hvilke politibiler er dette? Politibilene. Alle politibilerne i hele USA. I distriktet. Ja, hvor mye tjener du igjen hvis du skal bruke veldig mye penger på... Vi kan si... For å overdrive litt, 30 millioner. Vi skal gå all in her. At du Nei, men Birgit. Nå slutter du. Viktig spørsmål. Okay. At du tjener 30 millioner for å utføre bankene, eller at du 30 millioner er budsjettet for å kjøpe alle denne setene? 30 millioner tjener jeg. Okay. Er det slik? Dollar er den nok. Ok. Er det slik? Kan vi ta alle spørsmålene til slutt? Nei. Ok. Er det slik at det er et perfekt ran uansett? Nei, du kan bli tatt. Det er derfor du må planle. Ok. Fordi da hadde du jo bare vært og dret i alle andre og gått inn, tatt pengene. Men ok, her er min idé. 30 millioner dollar eller nok? Dollar. Dette er Amerika. Jeg tar C4 under bilene, politibilene. Så vil jeg ha et kart over butikken, så jeg vet liksom hvor jeg skal gå inn og sånn. Når jeg kommer dit, jeg skal gå alene. Når jeg kommer dit, skyter jeg, altså dette er litt på kvelden, det er ikke så mange der.
Først finner jeg da dette strømgeneratorsenteret hvor de får strøm fra, kanskje kutte ut strømmen i hele distriktet. Kutte ut strømmen. Noen som har people inne. Dette skal jeg få til. Jeg knuser inn døra, skyter inn sånne gassbomber med gassmaske på selv, slik at alle begynner å sove, eller tåregass eller noe, full forvirring. Tar juvelene, alarmen går ikke før jeg kutter ut strømmen, ekstra alarmen går heller ikke før jeg kutter ut strømmen der også. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få til det. Tror du at du kommer deg inn til denne strømboks-tingeling-dansen uten å bli sett av de... Ja. Tror du ikke typisk denne strømboksen er inne på lagret eller kontoret til de som jobber der? Jo, jeg skal snike meg inn. Dette gjør jeg på forhånd. Uansett, jeg skal også ha skjegg. Ja, jeg skal også ha skjegg. Og mask, selvfølgelig. Men i hvert fall, jeg går inn, tar alle juvelene. Utenfor venter en moped. Hvorfor en moped? Fordi det er lettere. Altså, jeg føler... Jeg vet ikke. Hvorfor akkurat en... Moped. Eller alt tatt en motorsykkel for å gjøre ny... Motorsykkel? Ok. Skal du kjøre i 60 km i timen? Ja, ok, ok. Av politiet? Skut? Nei, det er verre. Skuter er verre. Ja, skuter er... Motorsykkel må du ha! Ok, en tung motorsykkel, Harley Davidson, venter på meg. Forresten, alle klærne mine, jeg har dekket til alle ærmene. Tape de fast, hele kroppen er dekket, så ingen DNA-hår skal slippe ut. Selvfølgelig plastikansikker. Alt er dekket til. Mopeden skal ha plastikk rundt hjulene, slik at de ikke kan... Se sporene. Det skjønner når jeg kjører vekk. Det er litt bremsespor eller noe. Jeg skal kjøre helt vanlig. Helt rolig og normalt. Jeg skal kjøre til en elv under en bro. Der skal en person vente på meg. Jeg kjenner han ikke. Jeg har bare sagt at han skal komme dit. Hva gjør du med motorsyklen? Jeg skal gi den til han. Og så si, ødelegg denne. Så skal jeg dukke med elven. Dykke ned. Der har jeg gravd et hull på forhånd. Et dypt hull under vann. Jeg tar baggene som er vanntette med juvelene i. Tar den ned i hullet, graver over, så svømmer jeg litt ut. Der venter en speedbåt, og dette er en oppfinnelse jeg vet ikke om mange kjenner til. Men altså, medlemmet Stian av Plaggutter, han som redigerer og filmer filmene våre, han har da funnet på, eller broren hans har funnet på, en subwing. Altså en slags planke med et tau festet til. Et langt tau som du festet til en speedbåt, og så dukker du under vann med denne planken, og kjører rundt under vann, usett av de på overflaten. Så den speedbåten skal bare gå på vanlig søndagstur. Politiet aner ikke, de bare ser en speedbåt. Mens under, så sitter jeg og lurer og blir dratt bortover. Sånn skal vi holde på i kanskje en time, helt, i en helt annen by. Så jeg kommer vekk. Et år senere, så skal jeg gå tilbake og grave opp skatten, og så skal jeg dra vekk. Det er min perfekte plan. Tøft. Nå har vi brukt alt for lang tid. Du skulle bare forklare det. Ja, jeg kan forklare min veldig fort. Veldig fort. Jeg tenker, gå helt The Expendables style over hele greia. Altså, shit. Drepe alle. Ok. Barn til stede. Alle sammen. Homofil, nei. Hunder og ja, alt. Går inn, sprenger bygningen. Ta, jeg vet, gullet. Ja. Pengene. Juvelene. Lett. Kjøre ut i en stor monster truck. Og så ned i solrørgangen. Bomber overalt som bare, ok. Ja, det sprenges rundt meg, sånne ting. Mens du, ok. Mens. Nei, dette blir, det blir for avansert for meg, tror jeg. Du hadde bare gitt opp? Ja, jeg tror ikke jeg hadde ranet noe. Ok. Noe, i hvert fall. Jeg tror jeg trukket meg siste liten, for jeg ikke hadde stort. Skal vi gå videre til neste spalte? Det kan vi godt. Ok. Dagsaktuelt. Dette er den dagsaktuelle spalten. Kan vi oppdatere oss med at vi skal lage jingles, og ikke Christian skal synge halvjass hver gang? Kanskje vi har gjort det når vi har redigert det her ferdig. Kanskje. Ja, vi får se. Vi får se. Uansett, dagsaktuelt. Vi tar opp nyhetssaker. Jeg har et par nyhetssaker her. Jeg gjerne vil dele med dere. Først av alt kan vi jo ta denne siden jeg fant på Dagbladet. 2000 nakkebilder skal få deg til å bli stolt av kroppen din. Så er det da en video her. Hva er det du er inne på? Dagbladet. Det er altså en sak hvor de har tatt 140 mennesker i et rom, tatt bildet ovenifra, de har splittet nakne, jeg kan se full frontal, hvor de da beveger seg. Og dette skal få deg til å føle deg godt om deg selv. Hvordan gjør de dette? De tar stop motion, altså de beveger seg litt og litt og former forskjellige ting med kroppen sin, mens bildet er tatt langt ovenifra. Til slutt tar de alt sammen og setter det sammen til en video. De former hjerter, de former kropper, de former litt art. Hadde dere blitt med på noe sånt? Hvem sin mobiltelefon er det? Jeg tror det er min.
for pokker, Markus. Skal vi... Ja, nei, jeg skal ikke ta den. Nei. Vi, jeg vet ikke om vi brer inn. La det ringe, la det... Ja. Men kunne dere blitt med på noe sånt? Et sånt student? Jeg kunne ikke blitt med på det, men kan jeg bare spørre... får du det til å føle godt om kroppen din når du ser denne videoen? vel, nei, egentlig ikke. Jeg blir litt mer kvalm. Det er mer, det er altså... Ja, hva skal jeg si? Det er full frontal bilder. Altså, ja, mer kvalm. De lener seg inn til hverandre, det er grotesk, det er... de kjenner jo sikkert kvalmt. Hverandre. Kvalmt? Det er kvalmt, okay. Rett og slett kvalmt. Så du føler deg liksom bedre fordi at du ikke er der? Ja. Akkurat nå så ser jeg på en manns penis. Du tenker at... Er den erigert? Den er ikke... Altså, det hadde jo vært enda en skummel ting hvis jeg var der selv. Hvis vi alle var der. Og så fikk du plutselig en penis i fjeset. Hva om vi plutselig får en penis i fjeset? Du er redd for å få reaksjonen, du? Liksom. Ja, plutselig, blant alle disse menneskene. Det hadde jo vært fint. Men, så du, du tenker godt om deg selv nå, fordi du tenker, å, jeg er ikke blant de 2000 menneskene som løper... Ikke 2000, 2000 nakenbilder, 140 mennesker. 140 mennesker som hopper... Ja, 140 mennesker, så hopper. Må det være noen som får erigert penis. Ja, altså, de er inn til hverandre, og gnir seg inn til hverandre, og det er litt ekkelt. Egentlig. Hvor mange erigerte peniser av 140 vil dere etterpå? Jeg tror... Skal jeg si hva jeg tror? 11. Jeg tror 11 av de. Kanskje litt mindre. Det er jo ikke 140, det er vel... Ja, det er vel mange deler inn i bildet. Ja, jeg sier 26, jeg har god tro på det. 26? Ja. Ja, ja. Jo. Nei, men det ville vært kjempepine for dem. Ja, men det er i løpet av den tiden. Fordi alle venter på dem. Da kan det jo være mer. Jeg sier 37. Ok. Ja. Tror du noen av de... Altså... Koblet seg. Hvis dere skjønner. Det var ikke sånn jeg mente. Jeg mente mer... Ikke, nei, jeg mente ikke sånn. Jeg mente etterpå at de blir mer kjent med hverandre. Og til slutt... Koblet seg. Etter å bli kjent med hverandre først. Det kan veldig godt være. Det virker jo som en litt spenstige mennesker som har vært med på dette, så for all del. Det er jo ikke den arenan jeg hadde gått til hvis jeg skulle finne kvinnen jeg skulle vært med resten av livet mitt. Jeg ser på videoen nå. Dette er en nærbilder. Ja, jo. Skal vi ta neste sak? Takk. Det føler jeg for. Jeg tror jeg har mer å si om dette. Skal ta en, kanskje ikke så gøy, men litt mer interessant. Ok. Overskrift. NASA vil ta med Iron Man til Mars. Ganske kul setning, Bjørge. Selveste Iron Man. Er det selveste Iron Man? Det ligner veldig på Iron Man. De skal altså sende opp en robot. Jeg vet ikke om de skal gå inn i roboten. Det er vel bare en robot. Er det ett menneske, altså han der Tony Stark, som skal inn i denne her, og så fly med raketter opp hele veien? Det er kanskje en mann som skal inn i roboten. Jeg vet ikke. Kan jeg se bildet? Det ser altså ut som Iron Man. Bare den er hvit. Han har til og med sånne der blå sirkel. Han har til og med sånne hjerteting. Ja. Men... Jeg vet ikke. Ja. Vil han hjelpe Mars? Jeg synes du skal lese mer på dette her også. Ja. Kanskje ta det etter den saken her som du tar tredje sak. Ja, kanskje det. Jeg vet ikke. Jeg synes det ser spennende ut. Jeg har lyst til å dra til Mars. Hvis du hadde... fått en engang enveis billett til Mars, hadde du gjort det? Nei. Det hadde vært et samfunn der oppe, og du hadde... Ok. Ikke enveis billett. Jeg må tilbake. Hvis jeg var gammel, hadde jeg gjort det, men ikke nå. Ja. Tredje sak. Tredje sak. Ja. Bjørg, har du noe? Jeg har ikke en sak, men jeg kommer akkurat til å tenke på... Kom. At... selveste Joshua French er jo tiltalt for å ha drept sin kompis Sjostolv Moland. Det synes jeg vi skulle satt opp litt. Det var litt gøy. Det jeg vet ikke så mye om saken, men jeg kommer bare til hva å tenke på det. Hva tror dere egentlig om disse to menneskene? Og er egentlig French fra Frankrike? Stryker det angret mens jeg sa det? Ja, hva tror vi egentlig? Tror vi egentlig at de er så uskyldige? Jeg har ikke satt meg så veldig inn i saken, men... ikke egentlig jeg heller. You know. Jeg tror de er uskyldige. Jeg tror ikke de er uskyldige. Jeg tror heller ikke de er uskyldige. Okay. Jeg tror de er veldig lite uskyldige. Jeg bare sa de var uskyldige for det, jeg vet ikke. Men du er en snill person. Jeg vet ikke hva de har gjort. Har de drept noen? Er du kristen? Nei, ja, men har de drept noen? Ja. Okay. De drepte en taxisjåfør, tror jeg. Okay.
Det er i hvert fall det de er dømt for, men du, ifølge deg, så har de jo ikke drept en taxist. Nei, jeg vet ikke! Jeg har ikke hørt det. Det er det de er dømt for, men man vet ikke om det er... Jeg har hørt så mange snakker om Moulin Rouge, bare, ok. Da har de... Andre saker er at de kan ha bare blitt tatt av Kenya, er det det de er? Kongo! Beklager. Kongo! Sin regjering for å utnytte norske statsmakter og sånne ting, og for å få penger. Det er derfor de har det der enda, for at de holder det fanget. Det kan... Der. For jeg tenker de har vært der i godt 2 år snart. Noe sant? Ja, eller nå er det bare en. Ja, nå er det bare en, faen, en er død. Ja. Moland. Ja. Og saken vi egentlig tok var, har French drept han? Hvorfor skulle han gjort det egentlig? Ja, ja, jeg vet ikke. Ja, ja. Uansett, ja. Jeg vet ikke mer om den saken, jeg vet ikke. Nei, ikke heller. Jeg kan ta den her. Ja. Overskrift. Disney-stjerne smuglet kokain. Hvem er det nå? Det er Miley Cyrus. Det er ikke Miley Cyrus. Det er Demi Lovato. Demi Lovato? Eller Lovato. Gjør hun dette her som et PR-stunt? Fordi at... Gjør hun dette her som et PR-stunt? Fordi at Miley Cyrus fikk veldig mye dekkelse etter at hun ble helt... Hun gjorde det veldig skjult. Det står her. Jeg måtte ruse meg minst en gang i timen, avslører artisten Demi Lovato. Å, fy... Kanskje hun prøver å søke etter at folk får synes synd? X-faktordommer Demi Lovato 21 har aldri lagt skjul på sine tøffe år. X-faktordommer. Jeg har aldri lagt skjul på sine tøffe år med selvskading, spiseforstyrrelse, rusproblemer og selvmordstak. Demi, ass. Deprimerende ting, ass. Nei, dropp det. Det kutter ut. Jeg ruset meg på kokain minst en gang i timen. Og tok det med ombord på fly da jeg var på turné siden et intervju med... Ja, bla bla bla. Hvorfor har ingen tatt opp før? Ja, hvorfor har ingen tatt den i tollen? Har en privat fly? Kanskje? Men hun må jo gjennom tollen uansett. Her ser jeg også. Joe fra Jonas Brothers. Joe Jonas fra Jonas Brothers. Han er en av det. Innrømmer, Miley Cyrus fikk meg til å røyke hasj. Åh, stakkars. Vet du hva? Nei. Hva skjer med verden? Kan ikke små barnestjerner vokse opp som megastjerner og leve et sunt liv? Bare hvis det er for Disney. Så skal de få lov til det. Så skal de ikke få lov til det. Vet du hva? Jeg så et bilde i går av tidligere barnestjerne, alene hjemmestjerne. Ja. Han er jo veldig på kjøret. Han lille ungen i hjemme alene. Han søte, lille, uskyldige ungen. Han er skikkelig på kjøret. Han er veldig på kjøret. Han er bare kokain over hele trynet hans, for han ser jo helt oppa ut. Ja. Du kan se det hvis du googler. Et skelett av et menneske. Ja, et skelett. Hvis du googler han. Så ser du bare store poser under øynene, og du kan se at han... Dette her ble ikke et hyggelig show. Nei, hvis vi skal snakke om sånne barnestjerner som du... Disney-fuck. Ja, Disney-fuck og greier. Ikke si Disney. Nei, uansett. Det er litt gøy, altså, egentlig. Litt gøy at Disney-stjerner russer og sånt. Kanskje de har det litt for bra, og så må de liksom få bitch-slepp i trynet, og så bare... Jeg så jo dette programmet To Konger på Disney-stjerner, et sitcom-program. Hva er To Konger? Det er et sitcom-program. Ja, men hvem er det? Og det er Hannah Montana, Oliver, han gutten i Hannah Montana, hvis du husker han. Han, og så er det en annen mørkhudet person, som jeg ikke vet hva heter. De to er liksom... Mørkhudet? Mørkhudet person. Ja. Er det noen vits å ta med at han er mørkhudet? Kan du ikke bare si at han er en person? Hvilken farge er Oliver? De tuller litt med det i show også. Hvilken farge er Oliver? Han er hvit. Eller lyse. Okay. Jeg så et bilde av han Oliver for litt, ja. Han er også litt på kjøret. Ja, men det swag du da, med å skalle seg, satt med en røyk og bare... Jeg så dette programmet ganske ofte med min fetter på 8 år, og han elsker programmet, og da så jeg litt på det. Og så en dag, så var han Oliver vekk, mens han andre var der, men han var byttet ut med en annen gutt. Og da tenkte jeg, hva er dette for noe? Og så spurte jeg fetteren min, han sa... Oliver skulle på jordomreise, eller jordomseiling, og han kommer ikke tilbake. Da tenkte jeg, dette, hva er dette? Så jeg søkte litt rundt, og fant ut at han hadde da kjørt i fylla. Kjørt i fylla, og ruset seg, et eller annet sånt. Er han død? Han er ikke død. Nei. Men han ble tatt av politiet, jeg tror han kom i fengsel, og ja. Kristian, du må snakke litt nærmere mikrofonen din, eller skru opp volumet litt. Men uansett. Veldig bra. Takk. Det var jo synd for han. Han kom ikke tilbake til Disney. Men, jeg synes det er gøy. Jeg synes det er gøy at barn, er ikke barn. Vi begynte med Demi, og nå går vi litt sånn... Nå går vi litt sånn. Nå snakker det veldig høyt. Uansett,
Jeg håper dere har likt programmet. Jeg tror vi må avslutte. Det har gått en halvtime. Avslutte? Det har gått mer enn en halvtime. Ja, det har gått over 2 minutter, over en halvtime. Oi. Tida flyr, ass. Ja, ja. Men jeg håper dere har likt, programmet vårt. Kanskje ikke, kanskje ingen hører på. Jeg vet ikke. Uansett, vi skal lage et par podcaster til, vil jeg tro. Og ja, det vet du. Sløyt laidback program. Det er jo det vi prøver å kjøre på her. Skal vi gjøre noe gøy på slutten av sendingen? Skal vi alle si et eller annet ord, og så kan, feiler kan vi jeg, ut? Kan jeg slå det? Nei. Nei. Du kan slå Børge, for han sitter rett ved siden av deg. Nei, ikke slå meg. Okay. Vi tar kanskje kan du, kan du slå meg? Nei. Kan du slå meg? Ja. Å oh, ja, sånn ja, i armen. Jeg tenkte i fjeset. Okay, jo, i fjeset. I fjeset? Ja. Nei, i armen. Bitch clap. Ja, bitch slap. Nei, nei, i fjeset. Vi tar i armen. I fjeset. I fjeset. Nei. Jo, kom igjen. Jeg hater armen, så vi tar hele fjeset. Vi tar fjeset. Ja, men, ja, men skulle vi ikke ta kanskje bo? Skal jeg ta kanskje bo? Ja, det, vi gjør det. Jeg kan dele ut da. Kom igjen, Christian. Okay, okay. Ok, ok. Den som vinner nå, den blir slått, eller? Den, den får lov til å slippe. Den som taper blir slått. Okay. Nei, ja, den som taper. Ja. Nei, vent, vi er jo tre. Vi den som taper blir slått. Kan vi ikke si den som vinner? Velger hvem man vil slå. Nei, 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 den som taper blir slått. Det, jo, det nei, nei, den som taper blir slått. Okay. Den som vinner, slår. Av begge slår. To? Av begge to? Ja, kom igjen. Hæ? Nei. Ja, men det, det, det blir jo okay. To tapere okay. Uansett. Okay, vi, ta kanskje bom. Okay. Man, skal man slå begge to? Det blir ikke to tapere, det blir én taper. Ja. Blir det? Vi bare gjør det. Ok, ja, ok. Ja. En, to, tre. Kasha, bom. Kasha, bom. Kasha, bom. Kasha, bom. Vel, jeg har vant! Hva? Nei, da er det med å børge. Ja, jeg har vant den. Ja, ok. En gang. Kasha, bom. Ja! Ja! Da er det da meg, Markus, som skal slå Bjørge. Jeg synes du skal ha fjeset okay. Ditt nærmere mikrofonen, slik at vi kan høre det. Fuck ikke, ikke yeah! Slå sart. Ikke slå sart. Jo. Helt seriøst. Ikke slå sart. Slå hardt. Ikke slå hardt. Sånn, du har veldig mykt ansikt. Stille Markus Bjørges fjes inn mot mikrofonen. Sånn. Og passende lyd. Det er så ille vondt ut! Da slutter vi på en god note. Du er rød, da sier vi bare ha det bra! Ha det!